Nå kan du oppsummere en YouTube-video ved hjelp av Copilot fra Microsoft. Forutsetningen det at du bruker en Edge-nettleser. Her har jeg funnet fram til en video der jeg intervjuer Øystein Gilje om dybdelæring. Og så vet jeg en del om innholdet i videoen slik at jeg kan vurdere kvaliteten etterpå her. Jeg går opp i høyre hjørne og trykker på Copilot. Da får jeg opp et vindu med Copilot borte til høyre. Jeg kan justere størrelsen her hvis jeg måtte ønske det. Så velger jeg hvem samtaleform jeg vil ha, og så sier jeg for eksempel: Kan du oppsummere denne videoen? Og her sammendraget som kom ut. Som du ser her, så har han til og med satt inn noen timestamps som jeg kan klikke meg til å gå direkte til det stedet i videoen der dette blir snakket av. Da går jeg direkte til 308 for eksempel, hvis jeg vil høre om fagfornyelsen og mål i videoen. En spennende tjeneste, synes jeg. La oss prøve den en gang til. Nå går jeg inn, så sier jeg at jeg vil ha et sammendrag av videoen på 500 ord. Her ble jeg skuffet. Han ville ikke oppsummere. Han ville ikke gi meg så mye som 500 ord i tokens. La oss prøve tilsvarende med 300 ord. Litt mer fornøyd med dette sammendraget, det vil den i hvert fall skrive ut for meg i denne settingen som du ser til høyre her nå. Alt i alt en tjeneste som har et stort potensiale, men foreløpig så tenker jeg at den har et stort forbedringspotensiale. Noen vil kanskje bruke denne type tjeneste til å slippe å se en video, for så å få vite hva som viktig i den. Da det mye fallgruer, tenker jeg. Så rent personlig så har jeg brukt det til å gi litt utdypende informasjon om videoen jeg har i nettkursen året. For eksempel så kan du se her, hvordan denne videoen ble presentert i pedagogisk bruk av IKT-MOOC-en vår for et år siden. Da var det tittelen, og så var det videoen med Øystein. Nå har vi lagt til en KI-generert beskrivelse av innholdet, som vi selvfølgelig har kvalitetssikret etterpå. Dette gir en liten mer kjøtt på beinet i forhold til studentene som skal se videoen som en del av sitt pensum, tenker jeg.